allting gjerne vil fortelle deg. Små ting begynner å irritere meg. Tiggere. Folk som snakker alt for høyt i mobilen på bussen. Halvtime på å dra frem 200 kroner I vekslepenger. Skulle du skamme deg? Jeg har ikke fått det måte for å bli mindre aggressiv. Ja, jeg faen ikke aggressiv, jævlig fjøsnisse. Stikk av. Du måtte bare røre meg. Du jævla snuff! Hvor irriterende du Hele verden vil ikke høre på den jævla telefonsamtalen din! Satan tar deg!